Mitt navn Erik Nesset. Jeg forsker på bruk av teknologi til å kartlegge skoger. Råte et betydelig problem I norske skoger. Gran, vårt viktigste kommersielle treslag, svært utsatt. Ved hjelp av digitale data fra hogstmaskiner og fra satellitter og fly og droner, så skal vi finne nye og bedre metoder for å finne syke trær. Vi skal koble målinger fra individuelle trær sammen med data fra fjernmåling. Vi skal også finne bedre metoder for å hindre spredning av smitte. I prosjektet Precision går forskning og næring sammen om nye digitale løsninger. Sammen skal vi redusere råteskadene, senke kostnadene og bidra til et mer bærekraftig skogbruk.